dirigenter, landsmøte. Jeg satt og prøvde å regne over i stad hvor mange mennesker som har stått på denne talerstolen, og hvor mange innlegg vi har hørt fra denne talerstolen som har sagt «Når vi kom i regjering, bare vi kom i regjering». Alle de gode intensjonene, alle de gode forslagene, alle de gode innleggene som har vært fra denne talerstolen, for de svakeste i samfunnet, for folk flest og for valgfriheten. Nå, landsmøte, er vi der. Og hva gjør vi da? Jeg må ærlig innrømme at i 2009 så ble jeg litt bekymret når det ble klart at vi fortsatt ville få en rød-grønn regjering i ytterligere 4 år. Så tenkte jeg at 4 år til med rød-grønn regjering, hvor mye detaljregulering, hvor mye skatte og avgifter skal de klare nå på enda nye 4 år å pålegge oss? Og hvor raskt kan vi da klare å få det vekk? Jo lenger de sitter, jo vanskeligere vil det bli å rydde opp. Og når da landets finansminister står på talerstolen her og sier i dag at 7 milliarder kroner innførte den rød-grønne regjeringen i økte skatter og avgifter. Vi brukte 1 måned på å fjerne det. Vel, da er jeg ikke så veldig bekymret lenger. Og det er mange som sier at Fremskrittspartiet oppnår ikke så mye regjering. De sier det at hvorfor sitter Fremskrittspartiet i regjering? Dere taper jo alle kjernesakene deres. Jeg skal ta utgangspunkt i mitt eget heimfylke, og så skal jeg si hva det betyr at Fremskrittspartiet sitter i regjering. For de rusavhengige som nå får et tilbud gjennom øremerket midler til rusomsorgen, så betyr det all verden at Fremskrittspartiet er i regjering. For de ungene og familiene som var i ferd med å miste familie- og barnesenteret i Sogn og Fjordane, og Solveig greip inn og sa det at «Hallo, dette må vi se på en gang til», ja, så betyr det faktisk all verden at Fremskrittspartiet er i regjering. For næringsliv og skattebetalere i Sogn og Fjordane, som har fått altså bare med en endringsproposisjon i statsbudsjettet over 100 millioner kroner i reduserte skatter og avgifter, så betyr det faktisk enormt mye at Fremskrittspartiet er i regjering. For bønder i Sogn og Fjordane som ønsker å satse på en framtidsnæring og en levedyktig landbruk, så betyr det faktisk all verden at Sylvi går løs på detaljreguleringer og begrensninger og offentlige konsesjon- og reguleringsordninger. For det er en litt morsom historie, det var en journalist. Jeg ringte til en journalist for en liten tid tilbake, og så sa jeg at nå har vi fått en melding fra Olje- og energidepartementet om at de har kjørt igjennom enda en konsesjon til et småkraftverk. Og da sa journalisten til meg, ja, vi kan ikke lage flere saker på det nå. Det er jo hele tiden. Så Tord, han har tydeligvis gått løs på bunken av konsesjoner som lå i OED, og det betyr noe for næringsliv og verdiskaping for innbyggerne. Når Robert forenkler NAV og gjør det enklere for folk i NAV-systemet, ja, så betyr det veldig mye for dem. Og ikke minst, når Ketil Solvik-Olsen har gjort Sogn og Fjordane til et bompengefritt fylke, så betyr det faktisk alvorlig mye for næringslivet og innbyggerne i Sogn og Fjordane. Tusen takk skal du ha, Ketil. Og hva skjer nå? Det er mange som snakker om SV-fella. Jeg har lyst til å si noe om AP-fella, for det er den fella jeg er redd for at vi skal gå i. Den fella der vi blir et parti som ikke tenker nytt og ikke skaper ny politikk. Men når vi ser på antallet resolusjoner på søndag, så var vel kanskje den frykten også ubegrunnet. Fremskrittspartiet skal og kommer til å være et parti som til tross for at vi er kommet i regjering, hele tiden kommer til å ta ansvar for å fornye politikken vår, fornye samfunnet vårt i tråd med den utviklingen som skjer. Og vi ute i organisasjonen har også en kjempejobb i å sørge for at vi markedsfører regjeringen, og markedsfører den politikken vi får gjennomslag, og markedsfører alt det som skjer. For motstanden vår, den er i aller høyeste grad ikke liten. Vi har en LO-leder som står foran sovjetflagget og sier hun skal vinne tilbake friheten. Vi har et bondelag som ikke har tenkt å sitte stille og se på at lukrative ordninger for stort sett deres egne bruk blir videreført, mens de som virkelig ønsker å satse er de som skal betale for det, i tillegg til våre politiske motstandere. Og da er vi avhengig av landsmøtet, at alle oss som kjemper for et bedre samfunn,
for folk flest, et enklere samfunn, et friere samfunn, at vi forteller hver eneste dag hva våre representanter i regjering får til, og da vil vi også vinne valget i 2017.